Det er bare meg, Mathias. Det er bare meg, Robin. Og hjertelig velkommen tilbake til Bjerkeveien 12, sesong 5, episode 19. Og ikke siste Olsmann-film, siste stikk, men episoden av siste stikk. Au! Ja. Det stakk deg. Det stakk meg. Få på at det var siste stikk da. Yes, yes. Oi, oi, oi. Herlige vitsene høyt oppe. Kjøs meg i ræva. Men! Carl sitter ved kjøkkenbordet. Bordet er fullt av papirer. Han regner og jobber og står på. Det er så varmt at han åpner et vindu. Nils kommer inn og vil lage seg frokost. Han bare forstyrrer Carl i jobbingen sin, som vanlig. Og dette er den største jobben Carl noen gang har hatt, med et internasjonalt firma og hele pakka, et farmasøytisk firma, for å være ærlig. Carl ramser opp medisiner de har laget, blant annet hostesaften bronkinal. Uff, den er vond! Ja, ja, men det har noe å si. Nils sier at den smaker høgg, og Carl tror ikke noe på det, og skjærer grimaser når Nils gir han litt de tilfeldigvis har i kjøleskapet. Nils jager vekk en veps fra vinduet der syltetøyet står. Henry kommer hjem og jager en veps vekk fra hoveddøra. Og det samme gjør Nils på kjøkkenet igjen. Når Carl hører at det er veps, blir han livredd. Og vepsen stikker til slutt Carl i fingeren. Den hovner opp, og Carl får en allergisk reaksjon. Han ser tåkete og er svimmel. Nils blir bekymret for han. Og Carl mener at han så en hel skvadron som hadde kun ett mål i livet. Tøm all giften inn i Carl. Ja, det er... han har en til å overdrive, han Carl. Ja. Nils skremmer han med at han kan få koldbrann i fingeren. Og da må han jo kjære seg. Sjakk. Henry mener han har funnet... Henry har funnet vepsebordet. Jeg tror jeg skulle si mening om i livet. Ja. Kanskje han har funnet det også? Det vet vi ikke. Målfrid sitter i sofaen, og det er like før Henry ble stukket. Henry sier at han kjenner en birøkter som kan fjerne vepsebolet. Nils lærer endelig hvor honningen kommer fra. Honningssentralen. Og når jeg tok og var på butikken i dag, så fristet jeg å sende melding når jeg så honningen. Siden det stod jo honningssentralen, så det bare, ja, hva er det jeg sa? Ja. Og det kom ifra honningssentralen. Yes. Jeg vurderte sterkt å sende bilder av det. Carl kommer ned fra andre etasje. Han er ikledd netting fra hodet til bein, så han er sikret mot vepsen. Men jeg er ikke sikker på om han kommer gjennom den. Jeg tror ikke at vepsen kommer ut av den trenger nettingen der. Nei. Det er så skikkelig douchey gjort. Nils lager vepselyder for å skremme Carl, og målfinner med på spøken. Carl blir paranoid, og Nils herrer rundt i stua. Senere fortsetter Carl med å jobbe for det farmasøytiske firma, og Carl vil ikke snakke med Nils etter den lille vepsevitsen hans. Henry kommer inn i fullt birøkterutstyr. Han trenger hjelp til å holde stigen, og noen som kan rekke hans støvsugeren. Yes. Så jeg må skal suge dem. Det hadde fått beskjed om fra byrøkteren, så han kan komme og tømme støvsugeren. Nils tar med støvsugeren og hjelper Henry, og Nils faller av stigen to ganger. De tar med støvsugeren inn etter de er ferdige, og den durer av sinte veps. Nils åpner støvsugeren for å vise gjengen at jo da, de er der de. Og da blir huset fullt av veps, men de følger etter Nils når han løper for å redde sitt eget liv. Nils kom hjem. Han fulgte ikke rådet til Carl om å stå helt stille så de ikke stikker. Han er full av stikk i fjeset. Ja, digg, altså. Uff, men jeg hater veps selv også. Jeg også, jeg hater det som pesten. Denne her episoden minner meg om hvor mye jeg hater veps.
Veps ødelegger alt som heter sommerkos. Og vepsebol? Bol? Skjønner ikke hva som har skjedd der. Med beleira. Og men hva skal en birøkter med veps? Vet du faen jeg. Veps er jo rovdyr. Jeg vet ikke jeg. Altså, jeg tror ikke det går, Karl. Går hva da? Jeg tror ikke den kommer ut av den trengenettingen din. Og du kan trygt bli med. Vepsen går ikke på deg, vet du. De er ikke litt råttjukk i hovedet. De vet jo at brodden ikke går gjennom tre skaller. Ja. Hvordan gikk det med Nils? Drit i Nils. Han har knekt to av de fineste rosene mine. Ja. Karl bryr seg kun om rosene sine hele tiden, han. Ja. Og da er det vel tid for Seimann. Ja. Og her så er det Nils som får en lita Seimann. Det gjør han for meg også. Oi, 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 dobbelt, sier man. Dobbelt. Man får dobbelt lose. Og jeg har lagt meg på den karakteren som på det norske fagspråket heter 8. Ja, jeg har lagt meg på 9. Oi, ja, da blir det 9 da. Yes, da blir det 9. Da blir det tanga serviett. Neida, det ser ikke bra ut. Men da er vi enda på 9,05 i gjennomsnitt. Fett. Takk for at du hørte på oss, enten om du hørte på oss på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast, ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med oss to som sitter her, og hundrevis av flotte andre gartoverelever. Du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en ny venn du kan dele dine felles interesser med i introduksjonsrummet vårt, eller bare prate generelt skitprat i hovedchatrummet vårt. Og hvis du har vært på innspilling, kjenner noen som har vært på innspilling, som kanskje har en historie, noen bilder, videoer, whatever, send det til oss på bjerkeveien@nordremedia.no. Og jeg er Enda Mathias. Og jeg er Enda Robin. Og dette har vært Bjerkeveien 12. Introen og outroen er laget av Reg Sebastian, og brukes i henhold til god skikk og sitatrett.